てる。Försiktig. Bra. Gå fram till figuren. Sätt dig på huk. Klappa hunden rolig. Nej, se. Bra. Ta bommen. Fortsätt vidare uppover. Kan du snu og komme tilbake? Og så snur du og går en tur til opp på høyre siden. Kom, se opp. Kan du snu og komme ned igjen på andre siden?